velkommen til Olav Norsken Galar. I dag skal vi spille på presto på Staure. Og vi har med Harald. Vi skal spille Singstar på Pits. Og da tar vi battle. Vi skal si Glorious, tror jeg. Da. Vi vil det. Det blir Glorious, vet du. Medium. Ja. Og hvis dere har noen ønsker, nei, det går ikke. Glorious. En jeg kjenner kom videre med i denne sangen i The Voice for 2 år siden. Han fikk alle dommerne til å snu seg. Og her er det musikkvideo. Nytt. Dette blir bra. Har vi mikrofon også? Hører dere, folkens? Vi har sånne her mikrofoner. Ja, Olav er blå, og jeg er rød. Du er blå. Jeg er blå, og Olav er rød. Here she comes with the master plan. I'm starting to lose control. Here she comes with the trash of man. I'm ready to face the world when she I'm gonna
Ja, gjør det, vær så snill. Ha det bra.